Mie olen kettu. Vän. Mie olen kissa. De var på tur gjennom den store skogen på leting etter en plass å bo. Getto var sjefen, for han var den smarteste, derfor gikk han først. Vern fulgte etter, og helt bakerst, der kom Gissa. De gikk langt og lenger enn langt, og Gissa ble lenger og lenger bak de andre. Mulla on jalkoi kipeä. Jeg har også vondt i føtteren. Mie en jaksa enää. Jeg klarer heller ikke mer. Mene vain eteenpäin. Gå bare videre, sa Getto. Han mente de måtte finne en plass å bo før det ble mørkt. De gikk langt og lenger enn langt, og så kom de til en gård med et rødt og et gult hus. Det bodde ingen i husene. Me saatamme asua punaisessa talossa. Ja, vi kan bo i det røde huset. Kyllä, me saatamme. De bodde i fred i det røde huset en lang stund. Men en dag kom det noen andre på tur gjennom den store skogen, på leting etter en plass å bo. Mie olen karhu. Jeg gaupa. Mie olen hukka. Garho var sjefen, for han var den sterkeste, derfor gikk han først. Gaupa fulgte etter, og helt bakerst der kom hukka. De gikk langt og lenger enn langt, og hukka ble lenger og lenger bak de andre. Minulla on nälkä. Jeg også sulten. Mie en jaksa enää. Jeg klarer heller ikke mer. Mene vain eteenpäin. Gå bare videre, sa Garho. Han mente de måtte finne en plass å bo før det ble mørkt. De gikk langt og lenger enn langt, og så kom de til gården og oppdaget at Getto, Vern og Gissa bodde i det røde huset. Me saatamme asua keltaisessa talossa. Ja, vi kan bo i det gule huset. Kyllä, me saatamme. Gissa var ute og gikk sin vanlige kveldstur, og når hun så at det var kommet noen i det gule huset, så stoppet hun for å lytte. Huomenna me saatamme tapaat kettun, lampan ja kissan. Ja, i morgen kan vi drepe reven, Vern og katta. Da får vi endelig noe å spise. Kyllä, me saatamme. Et saatavat tappat meitä. Hva er det du sier? Skal de drepe oss? Minulla on plana. Tule tänne. Kyllä, se on hyvä plana. Ja, det var en god plan. Getto, Vern og Gissa sov godt og sto opp tidlig om morgenen for å gjøre alt klart sånn som de hadde planlagt. Gissa gikk på utsida av huset for å holde vakt. Vern gikk inn på kammerset og stanga i den tomme tønna, sånn at det hørtes ut som om han holdt på med å hugge noe. Getto satte seg i stua klar til å ta imot besøk. Garho, gaupa og hukka hadde vridd seg i søvne hele natta, mens magen knurra av sult. Straks det ble lyst, sa Garho til hukka at han skulle gå til naboen. Hukka, mene nyt. Hyvä aamu. Hyvä aamu. Mikä mies sinulla on ulkona? Se on minun vahtimies. Hän on maailman vahvamman mies. Kukapa sinulla on kammarissa hakkaa? Se on minun renki, joka hakkaa hukan lihoi aamuruoksi. Voi, hukkan lihoi. Mie pölkäsin. Ble du redd? Jeg er ikke redd. Net on tappanut hukki. Selv om de har drept ulver, så kan de ikke skremme meg. Jeg kan gå neste gang. Garho, gaupa og hukka venta og vrei seg mens magen knurra av sult. Midt på dagen klarte ikke Garho å vente mer, og ba gaupa om å gå til naboen. Gaupa, mene nyt. God dag. Åja, så du snakker norsk. God dag. Hva er det for en mann du har der ute? Det er vaktmannen min.
Han verdens sterkeste mann. Og hvem det som på kammerset og hugg? Det drengen min som holder på å hugge gaupekjøtt til middag. Nå ble jeg også redd. De har drept både ulver og gaupe. Væ! Mye mennen illala. Garho var slett ikke redd og sa at han skulle gå når det ble kveld. De ventet mens magen knurret av sult. Når det begynte å bli mørkt, gjorde Garho seg klar til å gå. Væ! Nutt mye mennen. Hva Ilta? Hva det for en mann du har ute, og hvem som å hugge i kammerset? Ilmankite dieta sen. Dere vet jo veldig godt at det verdens sterkeste mann som holder vakt ute, og at drengen min på kammerset og hugger bjørnekjøtt. Karron lihoi. Ja, og bjørnekjøtt det siste kjøttet vi har i tønna. Mitta tetteta homenna. Hva dere gjør i morgen når dere fri for kjøtt? Homenna, i morgen da skal vi fære ut og drepe ulver, gauper og bjørner. Da Garho hørte det, gikk han straks og fortalte kameratene hva Getto hadde sagt, og dagen etter gjemte de seg, sånn at de ikke skulle bli drept. Gaupa gjemte seg under en dunge med halm som lå i hjørnet. Hukka gravde seg ned i aska, men fikk ikke til å skjule øynene sine. Garho gikk og gjemte seg under benken. Da Getto kom inn, ba han Gissa snuse for å finne dyrene. Mjau, tuolla on gaupa. Bæren begynte å sparke i halmdungen, og gaupa sprang sin vei. Gissa snudde seg og la merke til Hukka sine øyne som lyste i aska. Tuolla on hukka. Gissa hoppet straks dit med kløren ute, og Hukka måtte legge på sprang, ellers ville han ha mistet øynene sine. Ja tuolla on karhu. Garho hadde sett at de to andre rømte av gårde, og når han skjønte at skjulestedet hans også var oppdaget, så stakk også han av fra det gule huset. Nyt met saatama taas asua rauhassa punaisessa talossa. Ja, nå kan vi igjen bo i fred i det røde huset. Kyllä me saatamme. Ja hipp happ hoppu, nyt on tässä loppu.